pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på meg, og hjertelig velkommen til denne episoden av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Jeg heter Magnus Nord, og i denne episoden så jeg så heldig å få med meg en av mine gode kollegaer, Irina Egenes. Vi har forsket mye sammen tidligere, og Irina faktisk sjefen min. Hun dekan på Fakultet for lærerutdanning og språk. Velkommen, Irina. Tusen takk, Magnus. Du har vært litt tidligere på, Irina, om dette med kunstig intelligens i forhold til mange andre. Vi andre, vi oppdaget jo i stor grad kunstig intelligens for ett år siden, når ChatGPT-3 ble introdusert for allmennheten. Men jeg husker jo allerede tilbake til da du ble ansatt på Høgskolen i Østfold, Irina, så var det jo sånn at doktorgraden din allerede der, så forsket du på hvordan kunstig intelligens kunne hjelpe å være en støttende faktor i skriveprosessen for elever. Det stemmer. Det var for en stund siden, og tilbake i mitt doktorgradsarbeid prøvde jeg en første prototyp av kunstig intelligens som kunne analysere elevers tekster og gi tilbakemeldinger om innhold i tekster. Som sagt, det var en veldig enkel første prototyp av kunstig intelligens som ble programmert av forskere i prosjektet og utviklet av IT-folk i Hongkong. Og den prototypen, den var tilpasset bare et tema, og det var English as a global language noen gang, så det var kunne analysere elevers tekster og gi individuelle tilbakemeldinger som var guidende for elevene hvordan teksten kunne forbedres i neste utkast. Og nå har du et par år vært prosjektleder for et prosjekt som har en forkortelse som veldig lang. Jeg skal prøve meg på den riktige uttale, AI for AFL. Kan du fortelle oss, hva dette prosjektet, hva handler dette prosjektet om? Ja, AI for AFL, det forkortelse av Artificial Intelligence for Assessment for Learning to Improve Learning and Teaching in the 21st Century. Og dette prosjektet faktisk bygger på den tidligere arbeidet som jeg gjorde da jeg var tilbake som stipendiat, som har et mål å utvikle en kunstig intelligens som kan analysere elevers tekster og gi forskjellige typer tilbakemeldinger som indikerer hvordan teksten kan forbedres. Som vi vet, dette prosjektet på en måte har et mål for å støtte vurdering for læringsprosess, som ble innført i norske skoler tilbake i 2010, og det var mange forskjellige initiativer for å trene lærere, også for å få dette prosjektet implementert i undervisningspraksiser i skoler. Men da situasjonen ble på en måte undersøkt noen år etter dette initiativet ble introdusert, så visste rapport faktisk som ble skrevet av forskere fra Oxford at intensjoner om å bruke assessment, vurdering for læring eller assessment for learning på engelsk i norske skoler på en måte, det var en sprik mellom intensjoner og den reelle situasjonen i norske klasserom. Og grunnen til det var veldig enkelt at lærere, det var veldig ressurskrevende og tidskrevende for lærere å bruke implementere den prosessen i selve undervisningspraksis, det vil si at de brukte veldig mye tid for å rette hver eneste utkast og gi individuelle tilbakemeldinger for elever. Så derfor, på en måte til tross av få gode initiativer og masse godt arbeid som ble gjort, så strever denne prosessen fortsatt i norske skoler i implementerende som hverdagstilnærming til utvikling skriveferdigheter hos elever. Så egentlig det som vi sier at vi gjør i dette prosjektet, eller ikke bare sier, men vi gjør i dette prosjektet, så vi utvikler kunstig intelligens som kan på en måte forenkle lærerens arbeid, som kan analysere elevers tekster og gi dem forskjellige tilbakemeldinger som kan være veiledende i skriveprosess. Det vil si at disse tilbakemeldinger på en måte sier til elevene hvordan teksten kan forbedres fra utkast til utkast. Hvorfor tenker du at det prosjektet dere lager nå viktig? Ja,
Fordi da disse initiativene ble introdusert til Norge om implementering eller innføring av vurdering for læring i norske skoler, ble på en måte, så vi vet at vurdering for læring, det er ikke en fancy tilnærming til undervisningen, men det er en måte for å utvikle elevenes skriveferdigheter, men også forståelse hvordan å skrive en god tekst. Og den forståelsen er kjempeviktig når vi snakker om lære og læretilnærming, og det har vi snakket også over flere år, at det er viktig å ha et dobbelt formål i undervisningen, både som utvikler elevers konseptuell forståelse, men også utvikler forståelse hvordan å lære, hvordan tilnærmer meg, hvordan engasjerer meg og driver sin egen læringsprosess. Men intensjonen er helt riktig, men hvordan å på en måte overføre disse intensjonene i læringsprosess, og så hvilken praktisk råd kan vi gi til lærerne, og hvordan å designe den undervisningsprosess, det vet vi veldig lite om. Det trenger vi veldig mye mer kunnskap om sånne praktiske råd. Men faktisk den vurdering for læringstilnærming, som består av på en måte et sett av strategier eller steg som kan enkelt overføres i undervisningsprosess, det er faktisk en av disse sånn nyttige tilnærmingen som lærerne kan bruke for å utvikle elevers skriveferdigheter, men også utvikle forståelse hvordan å skrive en god tekst. Så på en måte vi ser på vurdering for læring som en måte å fremme elevenes forståelse hvordan å lære seg å lære. Og derfor er det kjempeviktig å få det innført i norske skoler, men samtidig avlaste lærere i selve prosessen, slik at det skal være rett og slett overkommelig å lære å bruke den vurdering for læring tilnærming i utvikling av skriveferdigheter. Prosjektet deres, det jo, har jo flere mål. Det ene jo, hvis jeg har skjønt, å rett og slett utvikle et verktøy som kan være støttende for eleven og læreren i skriveprosessen. Men dere har også fått mye penger av Norsk Forskningsråd, som hadde tro på prosjektet. Så jeg lurer på, hvis du tar på deg forskerhatten din, hva det dere forsker på i dette prosjektet? Ja. Og som jeg sa i sted, som det er den teknologien som vi holder på å utvikle i prosjektet, den er basert på kunstig intelligens, og vi trenger mer kunnskap, veldig mye kunnskap egentlig, hvordan bruker man kunstig intelligens i undervisningsprosess, altså i læringsprosess. Så vi satt opp flere forskningsspørsmål da vi startet dette prosjektet, og så der en av disse opprinnelige forskningsspørsmål var selvfølgelig å se på hvordan bruker elevene tilbakemeldinger som de får fra kunstig intelligens i sin skriveprosess, hvordan lager de forståelse av disse tilbakemeldinger, hvordan igjen anvender de disse tilbakemeldinger for å forbedre tekstene fra utkast til utkast. Så ønsket vi også å se på lærerens rolle i veiledning av den skriveprosessen, hva slags veiledning gir lærerne til elevene, hvordan interagerer læreren med den kunstig intelligensteknologi, men også som veileder av skriveprosess. Så vet vi at det er flere andre ressurser er til stede når en sånn skriveprosess skjer i klasserommet, så det er veldig interessant for oss å se mellom forholdet mellom kunstig intelligens og tilbakemeldinger som kunstig intelligens gir til elevene, men også hvordan interagerer elevene både med kunstig intelligens og så andre ressurser som er tilgjengelige, både på nett og så papirbaserte ressurser som elevene bruker fortsatt i klasserommet. Men også litt som større spørsmål, også hvordan interaksjon med kunstig intelligens påvirker utvikling av lærers og elevers digital kompetanse, også digital handlingsrom på en måte for å anvende kunstig intelligens for å løse disse problemstillingene som må løses. Men mens vi er godt inn i prosjektet, og vi har vært i prosjektet i 2 år, så ser vi at det er flere spørsmål som er interessant også å utforske i prosjektet, og som dukker opp mer og mer mens vi engasjerer oss i bruk av kunstig intelligens. Som for eksempel, hvilken kunnskap trenger elevene og lærerne, ikke minst når de tar kunstig intelligens i bruk i klasserommet? Hvilke kompetanser trenger de for det? For de får interagere med kunstig intelligens på en meningsfull måte. Ikke minst, det er flere etiske aspekter ved bruk av kunstig intelligens. Så igjen, hva trenger elevene og lærerne å vite om etikk faktisk når de bruker kunstig intelligens i sin læringsprosess?
Så på en måte, mens vi går inn i prosjektet, så dukker det opp flere spørsmål som vi ønsker oss å utforske i dette prosjektet. Jeg vil jo tenke meg at mange av lærerne som er publikum til denne podkasten, tenker jo nesten at dette er for godt til å være sant, at de rett og slett ikke har tenkt på at kunstig intelligens kan være en aktør i forhold til i formativ tilbakemelding, for eksempel. Kan du fortelle litt om den teknologien dere utvikler i prosjektet? Ja, den teknologien, altså vanlige spørsmål som jeg får, er dette ChatGPT som dere holder på å utvikle, eller er det noe annet? Som jeg kan si, at det er kunstig intelligens, og det er noen likheter med ChatGPT, men i utgangspunktet er det litt forskjellig teknologi, så det er ikke ChatGPT. Og vi sier så ChatGPT, det er en sånn generativ kunstig intelligens som kan skrive tekster for oss. Men i utgangspunktet, den teknologien som vi utvikler, har et pedagogisk formål som er helt sentral. Og den ikke skriver tekster, så egentlig tekstene må skrives av elevene. Men den teknologien kan analysere tekster og gi forskjellige typer tilbakemeldinger. Og disse typer tilbakemeldinger, det er vanlige tilbakemeldinger som brukes i vurderingsprosess av skriveprosess i norske skoler, som går på språk, som går på innhold, og som går på organisering av tekster. En annen på en måte viktig aspekt i den teknologien, og hvor pedagogikken er helt sentralt, at den teknologien, og den kalles dessuten Essay Assessment Technology, eller forkortelse IT, den gir ikke riktige svar, men den veileder og støter eleven i læringsprosess for å finne den riktige svaret selv. Som for eksempel hvis den i tilbakemeldinger på språk, og som tar for seg tre aspekter, det er staving, det er tegnsetting og det er grammatikk, så oppdager den kunstig intelligensen grammatisk feil, så gir den beskjed til eleven, så her i den setningen er det mulig feil. Og så den kan egentlig foreslå elevene, så gi den en tips for å se på en regel, for eksempel, som elevene kan lese og anvende for å rette den feil selv. Så egentlig, den, i bunn og grunn, så den gir ikke riktige svar, men den veileder eleven for å finne den riktige svaret selv. Og det tenker jeg er veldig viktig, fordi det er der læring skjer. Hvor elevene som bruker forskjellige ressurser, men også som på en måte tips som den tilbakemeldingen gir til elevene for å finne den riktige svar, og så rette den svaret selv. Og der læring skjer. Så i bunn og grunn, så der igjen, vi har masse teknologier som kan rette tekster, men det er ikke så mye læring når elevene får riktig svar med en gang. Så i vår teknologi, som det er veiledende tilbakemelding, så elevene skal finne svar selv. Ja, og som hovedmål at den Essay Assessment Technology skal støtte innføring av vurdering for læring i norske skoler, og som med andre ord bidrar til utvikling den å lære evne hos norske elever. Jeg tenker jo at dette er jo veldig bra. Hvis det er noe vi kan si om tilstanden i norsk skole, er jo at lærere har for lite tid. Og du får jo på en måte, hvis jeg skjønner prosjektet riktig, en tutor som da hjelper elevene i prosessorientert skriving i denne prosessen. Når er det KI-en kommer inn, Irina? Er det før læreren eller etter læreren, eller er det valgfritt? Det er et interessant spørsmål, Magnus. Jeg absolutt, det kan vi snakke selvfølgelig lenge om, men det som jeg absolutt påstår, at vi skal aldri sette kunstig intelligens foran læreren, og skal på en måte ta en stand at kunstig intelligens kan på noen måte erstatte læreren i klasserommet. Det er absolutt ikke tilfelle. Så kunstig intelligens, læreren, er absolutt en hoveddirigent av læringsprosess i klasserommet. Hvor elevene er, ikke bare sitter i passasjersetet, men de er aktive deltakere i den undervisningsprosess eller læringsprosess. Også kunstig intelligens bør ses som et støtteelement, eller støtte både til læreren og til elevene i den læringsprosess. Så det er på en måte det er en støtteelement, støtteverktøy, kan vi si, både til lærere og elevene.
i den læringen som skjer, men læringen som skjer i klasserommet. Dette jo et utviklings- og forskningsprosjekt som dere har holdt på med snart i 2 år, det vel? Har dere noen resultater av dette prosjektet ennå? Ja, den prototypen, den kunstig intelligens, AI Assessment Technology, den utvikles gjennom 3 prototyper. Den første prototypen utviklet, og den prototypen gir tilbakemeldinger på språk, og som jeg sa, det grammatikk, tegnsetting og staving. Og vi har prøvd denne prototypen i norske skoler allerede. Så vi har første data som vi holder på å analysere, som veldig interessant. Så andre prototyper holder vi utviklet på tiden, som skal gi tilbakemeldinger på innhold. Og den tredje prototypen skal utvikles også til høsten, som skal gi tilbakemeldinger på organisering. Men nok tilbake til første resultater. Så da vi har prøvd den første prototypen i norske skoler, og vi prøvde den med 8. klassinger, så hadde vi eksperimentell klasse og som brukte den teknologien, skriveprosess i engelsk, og sammenligningsklasse som engasjerte seg i skriveprosess på vanlig måte. Så vi ganske store forskjeller mellom skriveprosess i seg selv, men også elevers tekster. Den som vi så i den klassen som brukte teknologien, skriveprosess var utformet selv, at elevene skrev utkast av teksten, så de fikk tilbakemeldinger fra teknologien, og så satt de i grupper på 4, og så fikk de mulighet for å diskutere disse tilbakemeldinger, for å lage mening av det, men også hjelpe hverandre på en måte for å anvende disse tilbakemeldinger til sine tekster. Med andre ord, hvordan teksten kunne forbedres i neste utkast. Så vi også på samme måte, også produserte elevene andre utkast, igjen hadde den tilbakemeldingsrunde, også tredje utkast som ble levert til læreren for ferdig vurdering. Så samme skriveprosess var i sammenligningsklasse. Og det som vi så var ganske store forskjeller i sånn skriveprosess i eksperimentelle sammenligningsklasse. I eksperimentell klasse brukte elevene tilbakemeldinger som de fikk fra den teknologien som et utgangspunkt for diskusjoner. Så diskusjoner var veldig raske å starte, de var veldig konkrete, ganske faglige, for å si det sånn. Så de tok utgangspunkt i disse tilbakemeldinger som de fikk fra teknologien, og diskuterte hvordan den tilbakemeldingen kunne brukes for å rette den feilende teksten, med andre ord for å forbedre teksten. Hvor i sammenligningsklasse vi så at den prosessen var ikke så enkelt for elevene, så de brukte veldig mye tid for å forstå hva slags tilbakemeldinger skulle gi til hverandre, hvordan skulle disse tilbakemeldinger bli formulert, men ikke minst hvordan å bruke disse tilbakemeldingene på en hensiktsmessig måte for å forbedre sine tekster. Så den tilbakemeldingsrunde var ikke så enkelt for elevene i sammenligningsklasse. Ikke minst ble elevene ganske usikre på hvilken måte skulle de formulere disse tilbakemeldinger på hverandre for å ikke såre på en måte som klassekamerater og formulere dem på en pedagogisk og så måte. Så og da så vi absolutt en fordel å bruke den på en måte nøytral tilbakemeldingskilde som den teknologien var i den eksperimentelle klasse, som et utgangspunkt igjen for å starte elevers læringsprosess. Så vi også forskjell på lærerens rolle. Læreren i eksperimentell klasse, på en måte, vi så teknologi som en veldig støtteverktøy for lærerens veiledning av elevenes læring i eksperimentell klasse. Læreren engasjerte og interagerte veldig mye både med elever, men teknologi, og henvendte seg til tilbakemeldinger som teknologi ga til elevene. Så det var veldig mye samspill, veldig effektivt samspill mellom elevene, teknologi og lærerens veiledning. Hvor i sammenligningsklasse så måtte læreren gjøre sånn vanlig jobb på vanlig måte, og så starte en opplæringsprosess, forklare hvordan den skriveprosessen skulle vært organisert, hva slags tilbakemeldinger skulle gi elevene til hverandre, og så videre, så videre. Så egentlig så læreren måtte gjøre mye mer selvarbeid i sammenligningsklasse enn eksperimentell klasse. Så en annen interessant funn som vi har også oppdaget, at elevene i eksperimentell klasse som bruker teknologi, de gikk opp i karakter fra første til siste utkast i alle klasser, og vi prøvde den teknologien i 3 skoler i halv.
Så i alle klasser som brukte teknologien, så gikk elevene opp i karakter fra første til siste utkast. Hvor det var mer variasjon i sammenligningsklasse. Så noen elevene gikk opp, men egentlig ganske stor en del faktisk gikk ned fra første utkast til siste utkast. Som vi i forskerteamet som mener det er et ganske interessant fenomen, som vi ikke har svar på til per i dag, men også interessant også å utforske videre i prosjekter. Det var det kort sagt om foreløpige funn. Det høres jo veldig spennende ut. Jeg tenker nå, Irina, nå er det mange lærere som lurer på, kommer det til å være noen som, blir dette kommersielt verktøy som kommer til å bli salgbart etterpå, det dere utvikler i prosjektet? Det er et mål at dette verktøyet som vi, den teknologien som vi holder på å utvikle, skal komme inn til norske klasserommet, og så lærere får mulighet til å bruke denne klasserommet. Dette prosjektet er et tverrfaglig prosjekt som har forskjellige forskere. Det er forskere fra pedagogikk, det er meg selv, og så flere i teamet. Det er IT-forskere som utvikler disse algoritmer, men også har vi en kommersiell aktør, det er Hypatia Learning, som holder på å produsere den teknologien som skal være tilgjengelig til norske lærere og norske klasserom. Som om en stund, kan jeg ikke si, kanskje neste år, kanskje, skal vi begynne forsiktig å kommersialisere dette produktet og gjøre det tilgjengelig for lærere i norske klasserommet. Men samtidig så skal produktet videreutvikles, så vi skal fortsette å forske, og så vi skal se på muligheter og forbedre den teknologien etter hvert, mens det blir tatt i bruk. Ja, jeg tenkte det kanskje kunne bli mitt siste spørsmål. Ja. Det er som, nå lurer jeg på, hva er veien videre i dette prosjektet? Ja, det er veien videre. Så som sagt, vi holder på å utvikle den andre prototypen nå, som skal analysere tekster og gi tilbakemeldinger som på innhold av tekster. Så skal vi prøve ut igjen i skriveprosess. Nå skal vi føre opp samme gruppe elever av 9. klassinger nå til våren. Så til høsten ønsker vi å utvikle tredje prototype som skal analysere tekster og gi tilbakemeldinger på organisering av tekster. Og så skal vi prøve det ut med samme gruppe elever som skal være 10. klassinger. Så på slutten av prosjektet så ønsker vi faktisk å se om det blir en forskjell til elevene som har brukt den teknologien i 3 år, og elevene som har engasjert i skriveprosess på vanlig måte. Så skal vi gjøre en siste datainnsamling på en måte for å se på effekten, om den kunstig intelligens har gitt noe effekt og har bidratt til elevenes forståelse hvordan å skrive en god tekst. Ja. Så da blir det en siste datainnsamling i 2025. Så vi har 2 spennende år foran oss, som jeg gleder meg veldig å jobbe sammen med prosjektlaget videre i dette prosjektet. Tusen takk for at du ville dele erfaringene så langt med oss, Irina, og masse, masse, masse lykke til videre i prosjektet. Tusen takk til deg, Magnus. Takk for invitasjonen og takk for en spennende samtale.